Har du noen spesielle juleminner eller sterkeste juleminner som jeg husker som var sånn der en sånn aha-opplevelse for meg var vel i 7. klasse. Mm-hmm. Etter selve julaften var ferdig så skulle jeg gå ned med søpla og der lå det et jubileumsnummer av Playgirl. Og det Playgirl. Dette bladet her hadde, var da et jubileumsblad, så det hadde da veldig mange nakne menn i det. Og det hadde jeg aldri sett før. Og jeg syntes det var veldig spennende, så jeg tok bladet med meg og gjemte det under skjorten. Og så gikk jeg opp, og så la jeg meg veldig tidlig den julekvelden. Var det, altså, var det fra julenissen? Jeg tror at det var julenissens måte å si at Jan Thomas, god jul. Nei, fy faen. Det ikke ordentlig juleprat dette her, kjenner jeg. Nei, det var... Nå begynner jeg å spise tutti frutti alt mulig. Det like før jeg tar av kromkaker selv. Så det sånn... Jan Thomas, du får ikke noen kromkaker av meg. Det skal du bare...